them. Yeah. Ravn har så korte ben. Så greit å svømme da. Tusse. Ok. Ja. Gå til sporet. Uff, for meg. Det var litt verre snø enn vi trodde. Og følg sporet. Ja. Sånn, ja. Bra, da. Ok. Andre runde så var det litt lettere. Så mye snø og så fin vinter som det har vært i år, det kan vi jo nesten ikke huske sist. Hurra! Gives you a new freedom. Go put snowball.